President, jeg vil takke interpellanten for å ha satt et svært viktig tema på dagsorden. Rehabiliteringsfeltet trenger virkelig et løft. Habilitering og rehabilitering er et av områdene det skal legges økt vekt på i samhandlingsreformen. Det er en målsetting at kommunene skal ha et tydeligere ansvar for dette området. Habilitering og rehabilitering skal bidra til at mennesker med nedsatt funksjonsevne får muligheter til deltakelse i samfunnet på egne premisser. I forbindelse med innføring av samhandlingsreformen så har kommunene brukt mye tid og ressurser på å ta imot ferdigbehandlede pasienter fra sykehusene. Sykehjemssenger har blitt opprettet i rekordfart. Økonomifokuset har vært så fremtredende i mange kommuner at det forebyggende arbeidet, rehabiliteringssatsingen og psykisk helsefeltet har kommet i annen rekke. Det har lenge vært tverrpolitisk enighet om at rehabiliteringsfeltet skal styrkes. Høyre ønsket faktisk at samhandlingsreformen skulle bli en rehabiliteringsreform med mye mer satsing på fysisk og psykisk opptrening, tilrettelegging og oppfølging. Vi er flinke til å redde liv i dette landet, sa interpellanten, men når blålysene er slått av, så er vi ikke like flinke til å hjelpe folk til å leve. Og det er det rehabilitering dreier seg om, å hjelpe og legge til rette slik at mennesker med nedsatt funksjonsevne får muligheter til deltakelse i samfunnet på egne premisser. President, rehabilitering dreier seg ikke bare om fysisk opptrening. Rehabilitering er mye mer, det gjelder også psykiske forhold, sosiale og økonomiske forhold. Og i den sammenheng er det ingenting som er så viktig som arbeid. Flere hundre tusen nordmenn i arbeidsfør alder står i dag helt eller delvis utenfor arbeidslivet. Vi vet at det er en del syke og funksjonssvake mennesker som absolutt ikke klarer å arbeide. Og disse menneskene skal ikke stresses opp. De som er for syke til å jobbe skal oppleve å ha en trygg og god inntektssikring, få en anstendig trygd uten å skamme seg over det. Det er et kvalitetsstempel på et godt samfunn at vi trygger hverdagen og ivaretar dem som ikke greier seg selv. Men like grunnleggende er det at alle som kan, har lyst og evner, skal få en ny sjanse til å komme inn i arbeidslivet. Alle som kan jobbe helt eller delvis, har vi et ansvar for å tilrettelegge for på best mulig måte. Alle undersøkelser viser at nordmenn har det bra på jobb. Vi liker stort sett arbeidsoppgavene våre, kollegene og til og med sjefen. For de aller fleste er arbeidsplassen den viktigste sosiale arenaen utenom familien. Og da har vi ikke engang nevnt det økonomiske. For selv om vi har og skal ha gode trygdeordninger her i landet, så vil en sjelden ha det særlig romslig økonomisk når trygd er eneste inntektskilde. Derfor, president, vil Høyre ha et åpent arbeidsliv med gode tilretteleggelseordninger som inkluderer flest mulig. I dag er ikke disse ordningene gode nok. Det ser vi blant annet ved at nesten 80 000 funksjonshemmede står ufrivillig utenfor arbeidslivet. Samtidig ser vi at tallene for utviklingen i sysselsettingen blant funksjonshemmede ikke er oppløftende. Det var bakgrunnen for at Høyre i vårt forslag til et alternativt statsbudsjett for 2013 satset godt over 200 millioner kroner mer enn regjeringen på ordninger som tok sikte på å inkludere de som i dag står utenfor arbeidslivet, eller som står i fare for å falle ut. President, det er få oppgaver i Norge i dag som er viktigere enn tilrettelegge og inkludere flest mulig i arbeidslivet. Høyres konkrete forslag innebærer blant annet en satsing på lønnstilskudd. Mange som i dag står utenfor arbeidslivet kunne bidratt litt dersom de fikk rom for og forståelse for at i en kortere eller lengre periode vil ha litt lavere produktivitet enn den jevne ansatte. Høyre vil derfor ha langt mer utstrakt bruk av midlertidige og tidsubestemte lønnstilskuddsordninger enn det man ser i dag. I tillegg må vi legge bedre til rette for at de som kan yte 100%, bare de får den hjelpen de trenger til å komme i gang, får hjelp til det. Høyre vil derfor styrke funksjonsassistentordningen og gjøre den permanent. Vi vil ha et forsterket og forenklet tilretteleggingstilskudd. Praksis i dag innebærer ofte at den tilretteleggingen kommer for sent. Og mens regjeringen er i full gang med å avvikle skattefradragsordningen for store sykdomsutgifter, så vil Høyre beholde et fradrag på utgifter knyttet til arbeid. Mange blir med regjeringens politikk tvunget over på passive trygdeordninger når de ikke lenger kan trekke fra sykdomsrelaterte utgifter på skatten. President, skal en få flere funksjonshemmede i arbeid, trenger vi ikke bare god politikk, men også et arbeidsliv som er villig til å se forbi den ene eller den andre begrensningen, heller se bare hva hver enkelt kan bidra med. Jeg kan for eksempel nevne NHOs Ringer i vannet-prosjekt. Målet med prosjektet er at NHOs medlemsbedrifter i større grad skal rekruttere de som i dag står på kanten av arbeidslivet. Dette viser at vi i Norge har en bred og godt organisert arbeidsgiverside som viser samfunnsansvar. Samtidig er det også en egeninteresse i prosjektet i at NHOs bedrifter kan rekruttere mange dyktige folk. Jeg vil også trekke fram Telenors Open Mind-prosjekt, som har som mål både å rekruttere og lære opp de med fysiske funksjonshemminger og dem som sliter på andre måter, psykisk eller sosialt. Vi må også gjøre vårt fra vår side for å åpne opp arbeidslivet for de som i dag står på utkanten av det og vil inn. President, vi må vise at vi tar rehabilitering på alvor, utvide begrepet,
Her kan staten både som arbeidsgiver og som lovgiver bidra, blant annet ved å senke terskelen inn i arbeidslivet. Takk.